Velkommen til denne presentasjonen hvor jeg skal vise hvordan du tar lydopptak i PowerPoint, direkte i PowerPoint. Hvis du har en PC, så kan du heller gå på lenken og klikke på den og finne fram den egne filmen som viser hvordan du gjør det i PowerPoint der. Mens denne versjonen, denne gjelder de som har Mac. Versjonen av PowerPoint eller Office 365. Den har ikke mulighet til å ta videoopptak samtidig med man snakker, men helt greit, akkurat like bra lydopptaksmuligheter som PC-versjonen. Du åpner den PowerPointen du ønsker å spille inn lyd til, og sjekker at du har en mikrofon som virker, eller at du bruker mikrofonen direkte i Mac-en. Og så klikker du på fanen for lysbildeframvisning. Pass på at du har huket av de tre valgene ved siden av den klokka og det røde opptaksmerket. Og når det er klar, så klikker du på spill inn lydbildeframvisning. Så begynner du å snakke på den sliden du er på. Når du snakker, så blir det laget et eget lydklipp til hver enkelt slide, og ikke et sammenhengende lydklipp som går gjennom hele presentasjonen. Det betyr at du må ta pause før du bytter til neste slide, eller så vil lyden klippe midt i setningen din. Samtidig så betyr det at hvis du sier noe feil, eller hvis du ønsker å gjøre det bedre når du snakker om en slide, kan du bare gå tilbake senere, og ta et enkelt opptak knyttet til denne enkelte sliden, uten at det du sier til de andre slidene blir berørt. Og hvis du bruker presentasjonsmodus, så kan du se den sliden du er på, og bevege musa over den, så du forhåpentlig kan samtidig lese notatene du har skrevet, presentasjonsnotatene dine, og hvilke slide som er neste. Når du er ferdig å snakke på den siste slide, så klikker du bare oppe i venstre hjørne på avslutt fremvisning for å avslutte opptak og lagre. Når du er ferdig å ta opp, så kan du se på sliden din, og så ser du et lite høyttalerikon nede i høyre hjørne på hver enkelt slide. Da kan du høre på dette ved å klikke på play-knappen for hver enkelt slide. Og eventuelt slette enkelte lydklipp som du ikke er fornøyd med å spille den enkelte sliden inn på nytt. Og da er du klar til å eksportere. Da kan du velge fil fra gå på filmmenyen og velge eksporter, for eksempel til MP4, som blir en film, som spiller da hvor slidene kommer etter hverandre. I rekkefølge, og hvor studenten eventuelt må sette på pause før eller spole litt tilbake for å gå videre. Du kan også dele selvsagt selve sliden, og da får de med seg både kommentarene dine og notater og så videre. Så kan du laste opp på vanlig måte i Canvas eller Teams eller semestersiden eller hvor du ønsker å gjøre det. Og da er vi ferdig. Takk og farvel og lykke til!